Nå skal vi foreta et ganske kraftig takt- og temaskifte i denne kvelden. Vi skal få inn en gjest som en modig og fryktløs historieforteller. Margaret Olin har nok en gang levert en dirrende og sterk film. Ta henne godt imot. Velkommen hit. Takk. Du, vi skal snakke om filmen din, men så har jeg også lyst til å høre litt om noen av dine tidlige erfaringer som har gitt deg en veldig sterk drivkraft og inspirasjon. Og det handler om din onkel, Reidar, som hadde Down-syndrom, og så handler det om din mormor, som var en kvinne som ikke fant seg i måten sønnens, Reidar, og de andre barna som var annerledes, den måten de ble behandlet på. Hva var det mormor gjorde? Nei, altså jeg jo vokst opp med den beste onkelen av alle. Reidar var sånn som disse jodlerne. Han var ekstremt fantete. Men jeg vokste opp med historien om Solbakken, fordi at Reidar har en historie som har preget vår familie. Når han Reidar var 10 år, han født i 1950, så bestemte mormor å sende han til Solbakken. Fordi barn som Reidar, de hadde ikke rett til å gå på skole. De ble gående rundt i bygdene, folk kallet dem for idioter. Og mormor, hun var utdannet sykepleier, og hun ville noe for sønnen sin. At han skulle lære seg et fag, at han skulle gå på skolen, at han skulle være blant sine egne, som hun sa. Og så sendte hun han til Solbakken. Men etter tid så fant mormor ut at han ikke hadde det godt, at han ikke trivdes på Solbakken. Da reiste hun etter, og så tok hun seg jobb der. Hun kom dit rett før 17. mai, og da gikk hun inn til direktøren, og så sa hun, hvor er dressene til guttene, hvor er penkjolene til jentene? Det er jo 17. mai snart. Og da svarte han, det som vanlig praksis her på Solbakken, på 17. mai, det at vi stuer klientene inn i bussen, det var barna, og så kjører vi ned til Florø sentrum, og så ser da barna på barntoget gjennom bussvinduet. Og da gikk min mormor inn på det rommet hun hadde fått tildelt. Tok hun laken av senga si, spikret det på to stenger, og så skrev hun med svart tusj, vi er en nasjon vi med. Og så gikk barna på Solbakken i 17. mai-tog det året og de påfølgende årene. Etter hvert som mormor ble... Ja. Det er mormor sin. Det er mormor sin. Men etter hvert som da mormor ble kjent med de andre barna på Solbakken og lærte at noen av de kunne bare veldig få ord, og det er ingen grunn for at barn med Down-syndrom skal ha så lite vokabular, da pakket mormor reiseveska si, og så dro hun rundt i bygdene på Sunnmøre og i Nordfjord. Og hun dro da til hus og gårder hjem hvor man antok at det var barn som ikke var friske, som han sa på den tiden. Og da fant hun i et hjem en gutt som var 10 år gammel, som aldri hadde eid et par sko. Han bodde på kammerset bak kjøkkenet. Han hadde aldri vært ute. Hun fant en liten jente som bodde i en bås i kufjøset, og hun betjente bygdas menn. Og dette er veldig nær historie til oss. Men de barna, de ble ansatt for å være litt mindre verdt. Og derfor ble de behandlet på en sånn måte. Den mormoren og de historiene om henne og det hun gjorde, det ser vi jo at det har påvirket deg. For dette har jo også vært på en måte motivet i veldig mye av det du har gjort. Det å ha blikket for de som faller utenfor, og de som til enhver tid er de andre i samfunnet. Nå er det ikke våre egne barn, men det er de som kommer hit for å søke tilflukt, og det er dem det handler om i den nye filmen din. Der har du også siden 2009 fulgt et 20-talls gutter, for det er det de ofte er, barn som kommer hit for å søke tilflukt, og som vi på en måte gir et slags opphold, men de er her på vent. Hva er det som er spesielt med situasjonen deres? Ja, altså den gruppa som jeg har fulgt, det er i 2009 så fikk vi en ny politikk, eller vi fikk innstramningstiltak i asylpolitikken. Et av disse innstramningstiltakene var da å gi enslige asylsøkende barn, altså de som kommer til Norge alene, midlertidig oppholdstillatelse. Det betyr at de har ikke omsorgspersoner i hjemlandet, og da kan ikke vi sende de ut som barn, så derfor så får de lov til å bli her
De blir oppbevart her på en måte til de blir 18 år. Når de blir 18 år så skal de returnere til Afghanistan, Irak, Etiopia og Somalia, som de fire landene hvor de fleste ankomstene fra. Og du har da fulgt dem i den tilværelsen de har her i Norge, og så har du også delvis vært ute og funnet dem når de da etter hvert havner på rastløs flykt ut i Europa. Dere skal få se et lite klipp her. Jeg trodde jeg skulle få hjelp derfor jeg kom til Norge. Jeg visste ikke jeg kommer til å bli enda våre. Det ikke sånn man tror. They told to us that you will be sent back when you get 18. It means when you get 18, you will be killed. Saken avsluttet fra vår side. Med vennlig helse. Jeg vet ikke nå hva skal jeg gjøre. Jeg har ikke lyst til å gå opp i Europa. Jeg har ikke lyst til å være her. Jeg har ikke lyst til å gå til Kolstad. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Hva skal jeg gjøre nå? Som min del, for min del, som jeg sier, jeg har sett mye, jeg har gjort mye, det nok for meg. Jeg mener. I en periode så samlet man altså alle disse guttene som var i denne ventesituasjonen på et mottak, som heter Salhus utenfor Bergen, og der har du da vært mange ganger og filmet og kommet i kontakt med dem. Hva slags sted var det? Hvordan var det å komme dit? Nei, også det som var med Salhus var at Salhus var et satsningsprosjekt. Det som da med denne gruppen, det jo at de skal ikke integreres i det norske samfunnet. De skal forberedes på retur, og det skal ha en veldig nøktern standard i mottakene. Sånn at de som da ble gitt midlertidig oppholdstillatelse, de satt jo på mottak rundt i hele Norge, men noen av de ble da samlet på Salhus. Så alle som var der satt og hadde en ubønnhørlig nedtelling til 18-årsdagen sin. Og i den perioden de da var der, som varierte jo i lengde, hvor nært det var opp til 18-årsdagen, men så hadde de rett til å gå på skole og jobbe. Men man så jo det at de var ikke i stand til å benytte seg av et skoletilbud, og deler av det skoletilbudet var at de skulle lære seg norsk. Det forstod de jo heller ikke. Hva skulle de med norsk når de skulle tilbake til Afghanistan? Så dette tiltaket ble raskt innført, og det fantes liksom ingen god tanke bak hva det tilbudet skulle være. Men poenget var jo at de var ikke i stand til å ta til seg kunnskap. De hadde nok med å holde seg på beina. Og flere av de som ble sendt til Salhus, de hadde så store psykiske problemer, fordi mange av disse barna sterkt traumatiserte fra hjemlandene sine. Og det at de da hadde ukentlig informasjonsmøte som handlet om at de skulle returnere, det gjorde at noen av de ble alvorlig syke. Og det, da snakket vi om selvskading, om lammelser, og at noen etter å ha vært på Salhus har prøvd å ta livet sitt. Så det er en veldig alvorlig situasjon. Det som det mest alvorlige, det at disse ungdommene, de har ikke et omsorgstilbud når de i Norge. De har bare et botilbud. De har bare et sted å bo i en veldig nøktern standard. Og det litt som på Solbakken, at det på ingen måte minnte om et hjem. Og de jo uten foreldre, de uten omsorgspersoner, og de har bare seg selv. Og dette unge mennesker, det barn. Hvor mye kontakt har du nå med disse guttene som du har fulgt over tid, og som til en viss grad har knyttet seg til det? Jeg vet per i dag hvor alle de 20 men det har vært perioder hvor jeg ikke har visst det, hvor jeg har mistet kontakten med dem og vært veldig bekymret for dem, men jeg har klart å spore dem opp igjen. For de har dratt ut, noen har kommet tilbake, og så videre. Men hvordan det å ha den vekten av å vite om alle disse gutta sine skjebner i livet ditt, sånn fra dag til dag, i skarp kontrast til på en måte et liv som på en måte en suksessrik og nyforelsket filmskaper, hvor mye på en måte peker oppover? Er det en underlig kontrast? Ja, det det. For det våre liv, og så det de andres liv. Altså, det veldig vanskelig for meg å akseptere at så utsatte barn skal ha det på den måten som de har det i Norge, at de skal være, ikke være i en omsorgssituasjon. Det vanskelig å forholde seg til. Men samtidig så det i de møtene jeg har med de, veldig mye glede også, ikke sant? De
utrolig høflige, og de på ingen måte invaderende, ikke sant? Det jo mer at jeg ringer de enn at de ringer med. Og det jo en gjensidig omsorg da. Fordi man knytter seg til å bli glad i hverandre. Og noen av disse guttene, de kommer jo til å være en del av livet mitt alltid. Og jeg tenker jo at man klarer å bære hverandre selv om livet tungt og mørkt også. Det gjør man. Hva vil du at vi som publikum skal tenke når vi har sett denne filmen? Jeg vil at dere skal tenke at vi kan ikke føre en asylpolitikk som bryter flere artikler i barnekonvensjonen. Det ikke sånn at noen barn mindre verdt enn andre barn. Og hvis vi har en praksis hvor vi fører en politikk som gjør at det ser ut som at vi tenker sånn, så må vi revurdere det, og vi må gjøre noe med det, og det haster. Og så vil jeg at du kanskje skal huske din egen 18-årsdag, eller din datter eller din sønns 18-årsdag. Hele familien samlet. Man får en kake med 18 lys. Det en dag man ser frem til. Og da åpner mulighetene seg. For disse guttene det porten tilbake, og til noen av dem, til det de selv kaller helvete. Margrethe Olin, takk for filmen din, og takk for at du kom. Takk.